har en skikkelig digg salat, brødskive med leverpostei og taco til felles. Jo, de er alle sammen skikkelig gode sammen med sylta rødløk. Steriliser glasset ved å ha det i ovnen på 100 grader, da øker du holdbarheten. Laken lager du med kokosvann, sukker, eddik, og så er det bare å kutte, masse rødløk, og så har du alt her over i glasset. Når du da har kjølt ned glasset, så er det bare å ha det i kjøleskapet, og da kan du ha rødløk til lange tider. Kommer jo litt an på hvor glad du er i rødløk da.